Folkens, nå vi på Øvrevoll. Det derby! Ja, det derbydag! Og Märtha, vår hest skal faktisk ut og gå. Den skal ut og gå veldig snart, og det faktisk ganske spennende, altså. Hva har du troa, eller? Ja, må jo det. Har gjort det sinnssykt bra i Sverige. Ja. Og folkens, nå kan dere følge med, så får vi se hvordan det her går på selve derbydagen her på Øvrevoll. Kommer den her? Ja, her da City Gold. Hello! Hei! Is he nice? Very nice, good. Han har vist veldig bra form i dag, så dette kommer til å gå av veien. Ja, ja, ja. Han spor tre ut. Det vel egentlig et veldig bra spor. Det må vi snakke litt med Katrine om litt senere. Katrine Eriksen. Ja. Han har en liten sånn tendens til å like å ligge litt ytterst. Få litt, ikke blitt skvisa inn mot gjæret. Og så en sinnssykt bra spor på slutten. Ja, det gleder vi oss til å se. Ja. Og så har han sånn kjennemerke. Er jo Karate Kid. Rødt sånn Karate Kid på pannebåndet. Det City Gold's vareverke. Så nå det mange som gleder seg. Jeg begynner å bli litt spent, jeg. Ja, jo. Jeg helt, det her to gode hester. Katrine har faktisk satt Duca du Como, som også hennes fra hennes stall, i samme løp. Det får vi ta en prat med Katrine. Så se etter den røde skjorta. Ja, hvordan går dette, Katrine? Det kan gå veldig bra, det. Ja. Det var to hester i løpet, det. Ja. Det blir jo tøft å slå han grå der, da, men... Er det den her... Det er Duca. Det er Duca. Ja. Og så er det en til. En king, et eller annet. Ja, could be king. Så det er 2, 3, 4. Hvem som har den, da? Det er Nils Petersen. Ja, han må vi slå. Ja, og ja. Han må vi slå. Men vi kommer til å slå alle tre. Men er det bra for City Gold å ha spurt tre? Ja, kjempefint. Ja, fint, ja. Da kan han komme til å gå til tett, så bare ligger på hjul på den og prøver å spurte ned den. Men det er en fordel her også? Ja, ja, ja. Hæ? Mindre luftmotstand? Nei, men altså, da har han jo, kan han bare sitte og kjøre bil, og han gikk jo veldig sikkert. Kjønns ikke å kjøre bil? Ja. Hva betyr det? Her, vet du, her går de 1400 meter på bro, da dundrer han og går, og han sitter bare og åker fint bak, og har masse å gå med, altså, på slutten her. Men Duca er en veldig god hest, da, men han begynner å bli eldre. Deres er bare 4 år, så han har jo fortsatt utviklet seg, da. Hvordan ser du alderen her? Det er spennende. Det står her. 7, 4, 6. Så 7 er veldig gammelt. Ja. Ja. Det er jo da vi begynner å hoppe sprang hesten opp. Han er en veldig god rytter, så jeg tror... Dette blir jo kjempespennende, da. Det blir dritspennende. Jeg sats på en dobbel. Hei, hyggelig. Hei, nice to meet you. So how do you think it's going to go today? Yeah, good. Good. Gonna win? Yeah. You had the right tactic? Åh, se så fin, da. Johanne Livvån, Sotte, Astrand, avslutter Gjørf. Hva var det du trodde? Duca du Como? Ja, den ligger nummer 2 nå, da. Ja, Duca du Como is first. Duca du Como har innføringen til nummer 4, Kudbe King. Og den ligger rett bak, da. City Call, en særlig godt med Samuel Johanne Livvån, så 8, Astrand. Essen skal straks inn i svingen med... Den ligger nummer 2, da, akkurat som den skal. Men det ligger en på utsiden der. Den ligger litt sånn klemt. Halvlengde lengde til... Hvem er den der stjerne lille her? Jeg vet ikke. Sjekk at... Nei, men han er langt bak. Og så kommer, Nei, han klarer ikke. Nei, City. Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Det er nummer 4. Er det lov å banne, eller? Ikke lov å banne. Hva skjedde der, da? Det ble... 4, ja. 4, ja. Ja, ja. Det var synd. Det var ikke akkurat som vi hadde forventet. Nei. Nei. Eller håpet. Nei, men da går vi. Jeg har ikke lyst til å være her, men... Nei, men den gjorde jo et kjempefint løp, da. Den kom jo på slutten. Nei, men den lå litt sånn innestengt, så du sa. Vi må være med Katrine. Det. Han liker å være litt sånn litt fri der, litt i ytre sporet, og så... Men nå hadde den liksom ikke helt... Der blir det fotofinish. Nesten. 4, ja. Ja, ikke sant? Ja, jeg tror det er mellom det. Hva synes du om løpet? Nei, det så jo ut som han fikk maks, da. Den ble jo åpning på slutten, men så kom de andre bak. Ja. Vi må snakke med en ekspert om dette, tror jeg. Ingen av oss er liksom i denne grønnen. Det er sånn sammenlignet fra, altså. Men du ser, det er jo litt samme taktikk som det fra, da. Men du ligger liksom bak og venter, og så går du ut liksom, eller den veien, da. Du sitter ofte fast i fram, da, i forhold til galopp. Ja, Katrine, hva sier vi om løpet? Litt skuffet, sånn umiddelbart. Han springer fint ut.
ligger fint hele veien, men ebber litt ut på slutten. Så jeg lurer på om vi må ta og sjekke litt. Virket ikke som han var helt på topp i dag, hesten. Det er jo dyr dette her, og han var jo veldig pigg og fin på derbygaloppen, og fikk en pen jobb der, men var ikke så pigg i dag egentlig, så jeg litt skuffet. Ja. Så vi får se til ny oppgave. Vi satser på Stockholm 18. september. Ja, det skjønte jeg, at det en stor dag der borte i Sverige. Litt kortere distanse også, som passer han litt bedre, tror jeg. Ja, det gøy. Ja, da gleder vi oss til det neste gang. Ja. Vi må se fremover, ja. Og gratulerer til vinneren. Ja, ja Katrine, nå det norsk derby. Ja. Det er faktisk, vi løper om nesten 700 000 i første premie. Mm. Du har hest her? Ja. Nummer? En. Nummer en, ja. Ja. Tenk om nummer en kunne bli nummer en. Ja. Det hadde vært gøy, men det tror jeg skal holde hardt. Ja, hvis du skulle ha tippet på en annen hest enn din egen, hvem har du gjort da? Det er sjueren. Det er sjueren? Sjueren er vinneren for meg. Johan Erik Nøyrått? Ja. Oi, ja, det har vært litt kult om jeg fikk en norsk jockey på, yes, på å vinne, ja. Ja, jeg tror det. Ja, det er spennende. Nei, men da skal vi kanskje sette noen penger på han. Vi gjør det. Ja. Tvi. Takk. På Øvrevål møter jeg jo kjente ansikter, men at de møter spranglegender som Stein Andresen, det så jeg ikke komme. Hva gjør du her? Nei, jeg skal se på noen sånne racehorses, som det heter da. Ja, du skal det, ja. Ja. Har du konvertert eller? Ja, ikke, men som ung så var jeg faktisk trent og galopperte galopphester. Og du har prøvd det? Til og med riddløp. Du har det? Ja, ja. Oi, så du har stått i en sånn startboks og gønnet på? Ja. Oi, men hva gjør du her? Jeg har faktisk en hest med her, så vi gamle gutta, legendene som vi kaller det, med Peter Flam og Geir Gulliksen og jeg, vi har en hest med på løpet her, som vi kjøpte sammen her. Hva heter den da? Er det den som er Crack the Sky? Crack the Sky, ja. Og den har du troet på i dag, eller? Ja, nei, vi har jo peiling på hest, håper vi. Så hvis ikke den er en av toppen i dag, så er vi skuffet. Du har satt hengende på den? Hele gården. Du, masse lykke til da. Ja, takk. Ja, en av de andre store stjernene i sprangmiljøet, Geir Gulliksen, på krykka. Hvordan går det? Det går bra, det. Gjør du det? Men vi bor sammen her, så blir det bra. Du gir ikke opp, du? Nei. Nei. Skal tilbake igjen? Ja, det er jo bare en liten pause. Men du, nå er det derby. Ja. Det er tøft å vinne. Ja, men jeg tror ikke vi er for mange gode hester her, da, så jeg tror ikke vi vinner. Men hvis han kan gjøre bra løp, så er vi fornøyd med det. Han utvikler seg bra, og så det er en fin hest, og det blir en fin hest på fremtiden. Man vinner i dag, det tror jeg ikke, kanskje, men nå har vi hatt en vinner i dag, så blir man fornøyd med det. Ja, du må gratulere med den forrige serien, det var gøy da. Men vi tar det vi kan få. Vi sitter nei takk hvis vi skulle være så heldig. Hvordan er du nervøs før løpet? Nei. Er ikke det? Det er ikke noe sånn at du er... Liksom... Nei, jeg får ikke gjort noe med det. Nei. Har du noen gang prøvd å ri galopp? Du har ikke prøvd det her? Nei, det skal jeg ikke prøve heller. Stein skrøyt på seg at han hadde prøvd det en gang før. Ja, det kan gå til henne, men... Nei, det skal jeg ikke prøve. Du skulle ikke tatt en duell du og Martha? Nei. Ikke? Nei, ikke på galopphest. Det er ikke noe for meg. Ja, ok. Du har masse lykke til, da. Takk. 2022, og distansen er 2400 meter. Jeg skal starte med nummer 4, Chianti, godt med oss, nummer 2, Pierrot. 3, Hodri ligger der, godt basert, nummer 7, Padefå. Publikum, ta imot hestene for norsk derby. Dette er føringen 4, Chianti! 4, Chianti, 3, Hodri, så følger nummer 1, Intella, 2, Pierrot, 9, Chief of Commercials, Crack the Sky. 5, Hard One to Please, 1, Entangle Rose, 14, Sea Lodge, 10, Jeffrey avslutter gjør 12, Street Smart og 13, Utopia. Det er nummer 4, Chianti sammen med nummer 3. Skal snart kåre vinneren av Norsk Derby 2022. Nummer 7, Padefå sammen med nummer 5, Hard One to Please. De sitter og skjuler på et titte på hverandre. Jan-Erik Norek er ridende på nummer 7, Padefå, mens Jakob Jansson snur seg til høyre og venstre og ser, er hvem er som kommer bakfra? Det er nummer 5, Hard One to Please, 7, Padefå, 5, Hard One to Please. Den svenske Derby-vinneren stikker av gårde og får 3, 4, 5, 6, 7, 8 lengder ned. Thank you.
Ja, folkens, da norsk derby over for i år. Vi fikk en fin fjerdeplass med City Code, og det vi egentlig godt fornøyd med. Det var et tøft selskap. Og vi sier nå takk og farvel, og vi håper at dere likte å se videoen fra Øvrevoll, og at dere kommer og ser på galopp hvis dere har anledning.